og velkommen til min vlogg. I dag skal vi ha Q&A, hvor dere har stilt spørsmålene. Og her ligger jeg med... Her Selma. Og her Lassie. De hadde lyst til å være med. Da tar jeg bare noen spørsmål som jeg har fått fra dere. Hva må til for at du kommer til bygda der jeg bor for å ha konsert? Det som skal til for at jeg kommer dit og opptrer, er at det er en arrangør i bygda som skal ha en konsert, eller som har et lokal eller en annen plass der jeg kan synge, så ringer de mitt bookingbyrå og sier sånn, hei, vi vil at Sandra skal komme og spille, og så avtaler de pris og sånne ting, og så avtaler de når jeg kommer. Så kommer jeg og synger, og så ses vi. Det er liksom en liten prosess det der. Hva er det beste med å være artist? Det beste med å være artist, det er jo det at jeg drømte om å synge siden jeg var sånn 4 år, tror jeg. Drømte om at det skal være min jobb. Jeg har lyst til å være sånn som popstjernen som står på TV på MTV og synger. Men jeg liksom trodde jo aldri at det kunne bli en realitet, at det kunne bli en sannhet. Så det er jo... helt vilt at jeg faktisk, etter også så mange år, nå har jeg jo vært artist siden jeg var 16, at jeg får lov til å drive på med det fortsatt. Og at jeg får fortsatt reise rundt og ha konserter og gjøre det som jeg liker best. Så det beste med å være artist er at jeg elsker det. Jeg føler at jeg er privilegiert. Jeg føler at jeg er blessed, for å si det på den måten, at jeg er så heldig da. Som får mulighet til å dra rundt og synge. Jeg elsker det, og jeg er så ydmyk takknemlig for at jeg kan det. Ja. Har du noen kallenavn? Kallenavn er vel Lille Lyng, egentlig. Det har jeg hatt lenge. Det er e-postadressen min, og det... Jeg bruker jeg når jeg gamer, eller når jeg lager strikkeprosjekter, kaller jeg de Lille Lyng, og ja. Hva anbefaler du hvis du får vondt i halsen på kjølet? Bør du la være å synge, eller kan man øve likevel? Det kommer an på hvor vondt i halsen du har. Hvis du har sånn at det er vanskelig å snakke, og at du merker at stemmen blir dårligere jo mer du synger, eller jo mer du snakker, så burde du ikke snakke, for da kan det være gå så langt at du mister stemmen, og da blir det jo helt umulig. Så på en dag der det er sånn at du har veldig vondt, eller har vondt i halsen, eller er dårlig i stemmen, så vil det lagt vært å synge for å skåne stemmen, og heller la den reparere seg selv, og så synge mer da. Men sånn som det er med min jobb, så er det jo sånn at hvis jeg har en konsert, så kan jeg ikke bare la være å ha den fordi at det er... Hvis jeg har en konsert, så kan jeg ikke bare la være å ha den fordi jeg har vondt i halsen, så da finnes det jo måter man kan hjelpe halsen på. Nei, det finnes jo forskjellige sånn halspastiller sånn, som lindrer litt, og så synes jeg det hjelper med varmt vann, bruker, og så bare honning og sitron i vannet, og så har jeg ingefær oppi. Det synes jeg bruker å hjelpe for meg, da. Og så er det egentlig å spare stemmen, hvis at du skal få den til å komme fort tilbake igjen. Ikke snakke mye, ikke snakke i telefon, for at da bruker du alle lagene av stemmen. Du går opp og ned for å forklare på en annen måte enn du gjør hvis du sitter over en person. Da bruker du veldig mye av stemmen din, så det vil unngå, da. Hva har forandret seg mest for deg etter at du ble gravid? Det som har forandret seg mye, det er jo det at jeg kjenner at energinivået mitt er mye lavere. Det er tyngre å gå opp trappa, det er tyngre å leve, rett og slett, synes jeg. For hormonene tar jo tak, og det blir mye følelser. Så jeg merker at jeg tar lette tårer, det synes jeg er tungt. Jeg synes ikke det er gøy å gråte. Jeg føler meg veldig sensitiv. Kan bli fort skuffet, eller føler meg ikke så bra. Jeg
får mye større matlyst og mye lyst på drittmat. Klarer ikke trene noe særlig, selv om jeg prøver. Jeg kommer i hvert fall på treningssenteret sånn to ganger i uka, og det er jo bra det for så vidt. Men jeg føler meg ikke helt som meg selv. Det gjør jeg ikke. Jeg føler at denne kroppen her, den er bare på utlån. Den skal bare lage et menneske, og så får jeg bare prøve å leve oppi da. Om jeg gruer meg til fødsel, ja, jeg gleder meg ikke. Jeg gleder meg til resultatet, jeg gleder meg veldig til å møte den lille. Men jeg gruer meg, ja, til de smertene jeg skal gjennom. Jeg har jo hørt at det er det vondeste kvinner kan oppleve. Og man vet jo ikke om det kan bli komplikasjoner, det kan jeg være litt redd for. Jeg ble født faktisk 3,5 måneder for tidlig. Jeg er et prematurbarn. Fordi at det ble svangerskapsforgiftning for hun mamma. Og hun holdt på å dø, så jeg er litt redd for at det kan ligge i arm. Det er ikke sikkert at jeg gjør det. Men jeg bare håper at fødselen går så fint som mulig da. Men det vet man ikke, så jeg er spent. Lasse, kan du introdusere deg selv på vloggen min? Skal jeg introdusere meg selv på vloggen min? Ja, du kan si hei. Hei, kan jeg si hei? Ja. Dette er Lasse, dette er min samboer, og det er han du skal få barn med, og jeg får lov med. Og vi har fått et par spørsmål, så jeg tenkte å svare på noe. Ok, første spørsmål. Favorittgodteri? Hvis du tenker smågodt, jeg elsker smågodt da. Så det kan jo være de der lille, hva heter det, pismerkene? Men favorittsjokoladen din er da? Ja, det er sant. Det er favorittsjokoladen din. Hva er din? Favorittgodteri? Er det panda eller kris? Ja, jeg hadde liket det. Da går den her bort. Hva med ikke? Nå ser jeg at bungalow er sykt fin. Tusen takk! Tusen takk for gratulasjoner på at vi skal bli at vi er gravide, og at vi skal få barn. Det er satt på pris på. Hva synes du om oss mods på Twitchen? For dere trenger å ha det Q&A for å skjønne at det er satt veldig stor pris på dere. Tusen takk for at dere alltid stiller opp, og for at det som er at jeg gamer hver mandag og torsdag, da gamer jeg Fortnite sammen med følgere. Så følg med på Twitch, jeg kommer til å legge en link her, så dere kan se. Jeg setter veldig stor pris på modsene, de gjør en kjempebra jobb, så tusen takk for det. Hva er favorittsangen din? Min favorittsang er vel kanskje egentlig våre sang. Eller den som betyr mest for meg da. Den der That's how strong my love is. Ja. Av Alicia Keys. Det er den fineste sangen jeg synes da. Husker du masse fra du gikk fra ungdomsskolen? Ja, jeg husker jo alt, egentlig, tror jeg. Da jeg gikk fra ungdomsskolen. Jeg gikk på grunnskole. Det var ganske lite skole. Vi var liksom barneskole og ungdomsskole i ett. Så vi var bare i den samme klassen hele veien. Ganske liten, egentlig. Bare, vi var bare 5 jenter til sted. Hvor mange måneder er du? Hvor mange måneder er vi? Hvor mange måneder? 4,5 måneder? Ja, 4,5 måneder er vi nå. Snart halvveis. Snart halvveis, ja. Shit. Har dere bestemt navn? Nei. Nei, bare ikke. Det klarer vi faktisk ikke å bli enige om. Du skal være helt ærlig. Kan du legge ut videoer ofte ut om det og graviditet og sånn? Ja, det kan jeg. Så derfor har jeg en sånn Q&A. Gleder du og samboer dere til å få barn? Ja, det gjør vi. Ja, det gjør vi veldig. Veldig. Herregud, hvor koselig det blir. Jeg fikk lov å holde en liten baby her om dagen. Til da han ikke kjente noe godt, men babyen var 6 uker. Jeg bare tenker at det er bare et par måneder, så har vi jo vores egen greie som vi har laget. Lille sak. Liten sak. Det er helt sjukt. Hva gleder du deg mest til når babyen kommer? Det er jo det å få møte den, først og fremst. Jeg sier den, for jeg vet ikke om det er gutt eller jente.
Det får vi vite på tirsdag, så da skal jeg lage en liten blogg om det også, tenkte jeg. Hva gleder vi oss mest til? Til å vite, til å se hvordan han eller hun blir. Om det blir like rar som deg, eller like fornuftig som meg. Ja. Like rar som begge to. Og hvem det ligner på, og hvem det er trekk etter, og jeg blir kjent med det her mennesket da. Det er mest spennende. Har du noen navnønsker? Kan ikke dere skrive i kommentarfeltet noen navn? For vi har faktisk ikke bestemt oss å komme på nye navn hver dag, og noen liker jeg, og noen liker han, og så liker ikke de hverandre sine navn. Så vi er faktisk ikke sikre på noe når det kommer til navn enda. Det beste med å være gravid, og det må være at det er at det kommer en premie da, for slutten av graviditeten. Et barn, vår sønn eller datter. Herregud, det er så rart å si. Vår sønn, at vi får en sønn eller datter. Ja. Jeg klarer aldri å bli helt vant til det, merker jeg. Det kan jo du svare på. Hva heter hundene dine? Det er Selma og Lassie. Selma som er mamma til Lassie. Ja. Hei, jeg lurer på hva du syns om plast. Ja, det er jo, det mener sikkert at hvor skadelig det er at det brukes mye plast, og at all plasten ender opp ut i sjøen, og at det er at det tar livet av det. Ja, det er at man bruker alt for mye plast. Men det er jo ikke bra. Nei. Vi gjør det vi kan med å sortere, kildesortere hjemme hos oss. Altså, så man kan, det er jo ikke så mye, men hvis alle hadde gjort det, så hjelper det. Kjøpte med en 3-tannbørste. Det er kanskje så liten tillegg, men så tar vi med, i dag tok vi med ryggsekk når vi skulle på butikken, sånn sett sparer vi å kjøpe plastposer da. Sånne små ting som kan bidra, og ikke kaste søppel og ikke kaste noe ut i havet. Kjem du fra Mosjøen, og hvor fra Mosjøen kjem du fra? Jeg kjem fra Mosjøen, ja. Jeg bodde de første årene i Kurstalia, og så flyttet jeg til Fussvatnet, da var sånn 7 år, så bodde jeg der til jeg. Flyttet hjemmefra som 16-åring. Katja, har vi termin, Lasse? Midt i november, 11. eller 13. november. Ja, jeg har fått litt sånn kontroversier om både. Gynekologen sier 13., lege sier 11., jordmor sier 11. Det går for 11., for det er 2 dager mindre å vente. Blir det gutt eller jente? Det vet jeg ikke, det får vi vite på tirsdag. Da skal vi til ultralyd og finne ut. Du er spent? Jeg er spent. Du kommer til å få et lykkelig barn. Har en av Norges flotteste sangstemme og verdens flotteste smil. Å, så koselig. Tusen takk. Så hyggelig av det. Hvor lenge har du og Lasse vært i lag? Ja, nå har vi vært i lag i... Vi hadde jo akkurat 3-årsdag. Ja. Så da har vi vært i lag i 3 år. Og forlovet i 1,5 måned. Det. Hvor gammel er du? Nei, det spør sikkert. Tror du? Jeg er 31. Han er 34. Blir det gutt eller jente, får vi spørsmål om igjen. Det vet vi ikke, men det får vi vite på tirsdag. Hei! Har dere fått vite skjønnet, og vil dere eventuelt vite det? Ja, det har vi lyst til å vite. Det kommer til å... Jeg vet ikke. Jeg synes det er, sånn, det er nok overraskelser i det. Nå skal vi foreldre, så kan man få vite hvordan kjønn det. Jeg synes bare det er fint. Det. Vi tenker ja. Vi likte på det. Da har vi litt tid til å tenke på navn. Ja, ikke sant? Da kan vi halvere navnelista, hvertfall. Nå har du navn og kjønn på barnet. Nei, akkurat samme spørsmål. Vi har ikke kjønn enda. Da får vi på tirsdag på navn. Klarer ikke vi. Nå har vi ikke funnet enda. Kommer du på VG-lista? Jeg har ikke kommet ut med ny musikk i år enda. Det har vært mye annet som har skjedd, så jeg driver og holder på i studio, men siden jeg ikke har gitt ut ny musikk før VG-lista er ute, så kommer jeg nok ikke til å være med på den. Men man vet jo aldri, det kan hende at det dukker opp et sted. Hei, hvordan lager man en sang? For å lage en sang, så må du ha en idé, en melodi i hodet ditt. Det jeg bruker å gjøre, det er at jeg lager en melodi først. Eller, det kan være at jeg har en melodi i hodet først. Og så kan det være sånn... For eksempel, og så bare
Hva vil du ha som tekst til det? Jo, da har du lyst til å ha... I wanna make a coffee. Så han har sangen om å lage kaffe. Så får jeg en produsent til å legge på instrumenter, og så blir det til slutt en sang. Ja, det var veldig kort forklart da. Det var jo super enkelt forklart, men det er basically det det er. En tekst, en melodi, og så musikk som jeg legger til. Var graviditeten planlagt? Ja, vi visste jo at vi hadde lyst til å være sammen, og vi visste at vi begge ville bli foreldre. Så vi ble jo veldig glade da vi kjente. Ja. Det ble en kort Q&A, men det ble jo svaren på de spørsmålene som ble stilt nå i hvert fall. Så får vi ha en ny en igjennom på et par uker når ting kommer litt lengre. Takk for nå!